Ja, sånn at vi har planer som for eksempel i... Ta litt større avstand til mikrofonen når du snakker. For eksempel i havneområdet så blir jo slike vurderinger tatt nå. I all arealplanlegging også så blir slike vurderinger tatt. Og vi har vel også litt samme problemstilling som Drammen viser der i forhold til det med leir. I tillegg vil jeg jo si at det at vi investerer 800 millioner i nye sykkelveier på et vis er jo også selvsagt for å forebygge det som kan skje. Og jeg vil vel også si til slutt at det, kanskje vi skal bruke en Helge Drange litt mer. Send den rundt til alle kommunestyrene i Norge og legge fram foredraget sitt, for da vil ikke jeg si at det er moralisme. Jeg vil si det er fakta som blir lagt fram ut fra det vi vet i dag. Og derfor så er før-og-var-prinsippet veldig viktig, sånn som jeg ser det, selv om det er debatt blant mange om hva som er rett eller gale. Så tar vi deg fra salen. Jeg heter Stig Åsløf og har klimaansvar i Akershus fylkeskommune. Vi har samarbeidet i mer enn 10 år med Oslo, og en av de tingene vi har gjort, det går direkte på det Solheim nettopp sa. Vi har fått gjennomført en konsekvensanalyse for Oslo-regionen, klimakonsekvensanalyse, for, det 21, for vårt århundre. En slik analyse er det ingen andre som har gjort i Norge. Det betyr det at vi vet veldig lite om hva som kommer til å skje konkret rundt omkring i Norge de neste 50-100 årene. Og jeg oppfordrer regjeringen til å benytte denne NOU-en og denne klimatilpassningsutvalgets innstilling til å sette i gang det arbeidet. Vi har bedt om det, og vi vil veldig gjerne få gjort det for Østlandsområdet. Nå sa vel Erik Solheim at det kommer til å skje. Du, sa ikke du det i innledningen her? Vi har enda ikke bestemt oppfølgingsformen, men det er klart at det, vi sender ikke bare en NOU ut på høring uten å ta tiltak etterpå. Men jeg antar at et svar vil bli at det vil lage en stortingsmelding og bli en omfattende drøfting av det, men det får vi komme tilbake til. Ja. Halvdan Skar, du tegnet deg for lenge siden, og så fikk du jo ikke ordet. Det var for noe helt annet. Jeg skulle gjøre noe som ingen venter at jeg skulle gjøre. Jeg skulle forsvare Finansdepartementet. Ah, da var det synd jeg gikk glipp av det, men du har sjansen nå. Nei, altså, her er noen som sier Finansdepartementet. Det er Stortinget som vedtar budsjettene. Det er regjeringen som fremmer forslagene. Og det er en samlet forslag. Så jeg synes vi skal stille staten ansvarlig for at staten deltar og bidrar til at vi løser disse problemene. Og det vi snakker om nå, forebyggende arbeid, er jo på mange områder, helse, klima, det er jo noe av det vanskeligste. For du har utgift på ett sted, det får du som mulig innsparing på et annet sted på helt annen tid. Så å finne systemer hvor vi får til å finansiere dette, og ikke bare legge belastningen på tilfeldige kommuner som har tilfeldig så en stund. Vi skal gjøre dette i hele landet, vi skal ikke bare gjøre det i de store byene nå. Alle skal være med og få systemer her som ser fremover, får langtidsplanlegging og får en forutsigbar finansiering. Det kan vi bare klare sammen. Mm. Ja. Berger Østland. Jeg hadde egentlig også lyst til å slå et slag for Finansdepartementet. Nå kommer de. De vet at det snart er over nå. det er ikke bare fordi at jeg har vært finansbyråd i Oslo, og dermed er litt i den klubben. Men jeg tror også at et viktig aspekt i miljøarbeidet også er spørsmålet om ressursbruk og samfunnsøkonomisk nytte av de tiltakene vi gjør, og økonomisk effekt av det, er faktisk et relevant hensyn å ta. Det er mange ting man kan gjøre i miljøets tjeneste, men det er ikke sikkert at man skal gjøre alle de tingene hvis kostnaden for det er helt uhyrlig, og hvis det er sånn at du kunne brukt de pengene på mer rasjonelle måter. Så Finansdepartementet er vår venn også, selv om de passer på pengesengen litt vel hardt noen ganger for noen år. Navarsete ba om å få ordet, så nå er jeg spent på. Ja, bare en liten replikk, og det er at energieffektivisering er i alle fall noe som både uansett departement, finansdepartement og andre er enige om at det er kjempebra, og kommunene kan også spare anslagsvis 1 milliard hvis en jobber effektivt og godt med energieffektivisering i bygg. Så det er fremtidsrettet, det er klimapolitikk, og det er god økonomi, som det også har vært sagt her av enkelte som har, og det blir jo gjort mye bra, la oss være enige om det også. Jeg reiser mye rundt om nå i kommunene, og jeg må nå si, jeg blir ganske imponert, jeg,
over alt det som blir gjort I norske kommuner på veldig mange områder, og på det området vi har snakket om I dag. Det dyktige folk som gjør veldig mye bra, og jeg synes det kanskje blir litt for sjelden sagt. Ja, Solheim. Bare til en litt morsom debatt om Finansdepartementet, kom med en personlig mening om det. Jeg mener at Finansdepartementet I bunn og grunn som markedet. Det en veldig, veldig nyttig tjener, men en veldig farlig herre. Og dere vet alle hvem som pleier å bruke det uttrykket. Det Jens Stoltenberg som alltid snakker om det. Ja. Vi trenger å opplage Finansdepartementet til å fortelle hvorfor alle mulige ting må finnes med kostnadseffektiv måte å gjøre det på, og for å regne ut hvorfor hvert forslag fra enhver politiker, uansett parti, alltid ulønnsomt. Men altså, vær du reflektere over det opplagte faktum at vi ville aldri fått folketrygden I Norge hvis Finansdepartementet skulle regne ut om den var lønnsom først. Vi ville aldri fått full barnehagedekning eller alminnelig skolegang. For samtlige av disse reformene ville bli skutt ned av Finansdepartementet. Det nyttig for å få klargjort alle vanskelighetene med det, og så må politikere da overkjøre det. Mm. Og bare akkurat meldte meg klippet, for Livingston sa at da han satt I gang I London, så regnet byråkratene, de var jo mot et, han var veldig negativ til sine tidligere byråkrater antageligvis. De regnet alltid I grunnen I kost-nytte-analysene sine, så traff de bare opp til 50% I lønnsomhet. Tror du det, nå du I gang med et arbeid for å se på dette, men tror du det kan være noe her også I Norge? Ja, dere svarer ja. Ja, flott. Det er helt åpenbart. Bjørvika jo et slik et eksempel. Det jo det jo regnet at det var fullstendig ulønnsomt. Men kan jeg bare få lov til å si en liten ting til? For det at jeg synes det er jo veldig bra, alle de eksempler som har kommet frem. Et av de regulerende tiltakene som faktisk ble vedtatt for 5 år tilbake, det var endring I bilavgiftene. Det har I seg selv da medført at en ny bil slipper nå ut 20% mindre CO2 enn for 5 år siden. Og det forteller noe om at vi må både ha regulering på noen punkter, og så må vi dyrke de gode eksempler, og så må vi arbeide både på kort og på lengre sikt. Når unger langs Gjøvikbanen tok miljøtoget til vitensenteret for Gjøvik I forrige vega, så var det flere av de som bodde langs den banen som aldri hadde reist med et tog. Det sier noe om at vi må begynne lokalt, og så må vi samarbeide på tvers her. Det sier jo noe om at toget går sjelden nå. Altså, det renner noen avganger per dag, du. Ja, det gjør det. Men det var... Nei. Vet dere hva? Vi ved veis ende, men bare... Den siste som skal få ordet, hvis han ikke da provoserer alle, det Johnny Bernander. Det hadde du ikke ventet. Men etter å ha vært med I... Altså, det jeg har spurt veldig lite om næringslivets rolle. Dere blitt berømmet, NHO blitt berømmet for en kollektivplan, og at dere virkelig har tatt en holdning der. Kan dere gjøre mer som hovedorganisasjon for å få pusha på denne dialogen og alt det som skjer ute I kommunene? Ja, vi kan gjøre mye mer, og jeg tror vi også kan være mye mer konstruktive enn alltid bare å stille krav. Og derfor tok jeg også opp det som Solheim innleder med. Vi må løfte de gode eksemplene frem. Og de gode eksemplene vil jo da for oss alltid være noen hvor det enten kost-nytte samfunnsmessig I bunn, eller til syvende og sist skape insentiver, lønnsomme insentiver for at næringslivet kan gjøre sitt. Det vårt språk, men vi må sørge for å løfte de gode eksemplene frem, også I samarbeid med myndigheter. Vi, sammen med KS og Miljøverndepartementet så har vi bidratt til at fremtidens byer, alle vi som sitter her, I alle fall blitt med I det prosjektet for at vi skal bli bedre innkjøpere. Og det også kostnadseffektivt, men ta miljøhensyn I våre innkjøp, og det står vi sammen om. Da skal dere sitte mens dere får applaus. Velfortjent applaus.